Denne potta vil skjule en hemmelighet for alltid. Fra nå vil du ikke hete Harry. Du heter Harry Potter. Den potta, den skal av! Vi må stikke! Jeg håper ikke at du skal forføre meg nå igjen, Ronny. Jeg skal ikke det, vi må stikke! For å bekjempe ondskapen, så må dere ha til et sted. Men for å komme til det stedet,